Velkommen alle sammen til ny runde med Adresse Basel. Det jo dit vi skal. 17. mai så det finale i Eurovision Song Contest i Sveits. Men før Kyle Alessandro debuterer foran nesten 170 millioner TV-seere, så har vi en jobb å gjøre her i Adresse. Vi skal gå gjennom og bedømme de andre bidragene i årets konkurranse. Og som alltid så har vi satt sammen en spennende, flott gruppe med synsere som skal evaluere musikken og gi poeng underveis. Det stor ære å ønske velkommen til Ingeborg Heldal, Niklas Baarli, Helene Olafsen og Vegard Ylvisåker. Allerede nå så ser jeg at det en spennende gjeng. Niklas, dette jo en stor drøm for deg å sitte her i Adresse i den stolen. Det det faktisk, for jeg elsker Eurovision. Jeg ser på hvert eneste program av Adresse ... Ja. Og irriterer meg grønn, spesielt over glinseberta her. For jeg så mye jeg uenig, og endelig er jeg hentet inn for å bringe inn litt fornuft i dette panelet. Oi, oi, oi! Og så Helene Olafsen, altså ikke bare, du jo glad i sport og dans, og musikk. Ja, Ja. jeg veldig glad i musikk. Ja. Jeg kan ikke så mye om det. Jeg vokste opp i en veldig sånn lite musikalsk familie. Men pappa hørte på musikk da når han vasket, og når vi kjørte bil. Ja. Og da var det liksom alt fra Queen til, det var vaskelåt, Radio Gaga, og så var det gjerne litt mer sånn ballader på langtur da. Ja, men allikevel så har du greid å skvise ut noen hits. Jeg Selv om tenkte. musikkinteressen ikke har vært så stor, for Ja. du har jo gitt ut et par låter og gjort det bra. Jeg var med på et sånt program en gang. Ja. Så tenk at jeg faktisk på et tidspunkt har vært Norges mest streamede artist også. Hæ? Søren, det Hæ? Jeg tror du har en veldig høy andel av låtene dine som har gjort det bra. Ja, På en måte. 1 av 4. En av 4. Ja. Og det jo noe å strekke seg til, Vegard. Absolutt. Det å lykkes innenfor musikk. Ja. Du har jo holdt på mye med musikk selv, du. Ja da, Ja. jeg var interessert. Spiller masse Jeg instrumenter. litt sånn motsatt av hun at jeg liker ikke musikk, men jeg kan mye om det. Ja. Så, kul type. Ja, det topp og høy i panelet. Ja. Den sur. Men har du, det noen type Eurovision-bidrag som du faller ekstra for? Det må med, liksom. Jeg vet jo, Ylvis mot Ylvis, så har dere prøvd dere i Ja forskjellige da. sjangere og land. Det jo veldig gøy. Jeg synes jo det på en måte jeg synes jo Eurovision på en måte en egen greie. Det kanskje ikke noe å synes. Det jo kanskje bare en konstatering. Ja. Så jeg synes jo det gøyeste når de på en måte bare dyrker det rent, og det modulasjon og synging med na-na-na Ja. Så liksom sånne ting. Du ikke så ofte, du. Nei. Du hadde kommet deg til finalen med den der. Ja. Og Ingeborg, du har jo vært med i veldig mange år. Ja. Har du noen råd til nykommerne her? Litt sånne ting de bør tenke på? Jeg syns at de skal være seg selv 110%. Check. Men dere skal ikke bedømme dette alene. Vi har også med oss en folkejury, en gjeng med Eurovision-fans som har meldt seg til tjeneste. Og i dag så har vi med oss Thomas fra Trondheim, Elisabeth fra Oslo, Magnus fra Skien og fast leder for folkejuryen Jim. Velkommen alle sammen. Godt å se dere. Og det jo gøy, vi må begynne med deg, Thomas, for det jo stas for oss. For første gang så har vi med oss en langrennsløper i panelet. Ja, Og ikke nok med det, for da hørtes det ut som du bare gikk litt på ski i fritida, men altså, du går for Irland og gikk under VM. ja, det stemmer. Enormt stas, og like stas å være her i dag. Ja, det gøy. Det likestilt. Men hvordan gikk det i VM? Jo, det litt bedre enn det jeg har gjort med Irland da, i Eurovision-sammenheng de siste 25 årene. Så Ok, så du- kan man jo si om det bra eller mindre bra. Alt relativt. Ja da, vi kan måle mot Irland, så det greit. Men hvor stort Eurovision i langrennsmiljøet? Det forbedringspotensialet. Absolutt. Men vet de du går sammen med at du så interessert i dette? De færreste. Men etter i dag, så Så det de fleste, fikk jeg sett litt. Elisabeth, du også med oss her i kveld. Du jobber jo med mote. Har du noe favorittantrekk i Eurovision-sammenheng som du setter ekstra pris på? Og det som å velge mellom favorittbarn, men jeg vil kanskje trekke frem Sam Ryder på UK med den kjeledressen Kjeledressen, ja. med måne og sol. Altså, det var så fint.
Men hva er det som satte i gang interessen for din del? Når er du liksom ble hekta? Ja, det var jo da mitt hjemmeland, Estland, vant Eurovision i 2001. Da var jeg en liten jente, men jeg husker at det var så stor fest i hele Estland, og også hjemme i stua. Og så har vi med oss Magnus fra Skien. For deg så starta det med noen polske damer. Ja, Det var det er jo Polen 2014. Jeg husker jo minimalt fra selve sangen, men det jeg husker er jo selve sceneshowet. Bare utrolig mye blonde damer med masse pupper, og det glemmer jo ikke en 6-åring. Og etter det jeg var fulgt med hvert år. Det var de som kjerna smør på scenen. De som kjære smør, ja. Det var da vi holdt på med det. Og så er det jo noen som ser på nå som tenker, det er jo han fra VGS-serien i NRK. Og det stemmer jo. Ja, det stemmer også. Ja. Og så skuespiller. Ja. Jim, vi kan jo minne dem om at disse evalueringene som gjøres her i kveld, de blir jo ikke bare sett av nordmenn. Neida, det er jo sånn at det er ikke så veldig mange land som har sånne program som dette her. Så artistene som er med i år, de sitter og følger med. Det er delegasjonsledere som sitter og følger med på hva vi sier. Så med det på hjertet her, lykke til med å bedømme bidragene i dag. Det er deilig da. Hello Europe! Og på den lille påminnelsen så tenker jeg vi setter i gang. Og her ser dere rekkefølgen som vi skal gjennom i kveld. Det er jo greit å vite litt hva som kommer. Og vi begynner øverst med Armenia. Og her har det vært litt greier, for det viser seg at de også har et rustningsinspirert kostyme, akkurat som Norge. Men valget er jo tatt. Vi beholder kostymet vårt, og så får vi se om de velger å ruste opp eller ruste ned den jernarmen sin. Låta er jo ikke helt lik, da. Så da er noen forskjeller er det. Her er Parg for Armenia med Survivor. Got my batteries on, drop like I'm in my zone. I'm sick of the news, I'm sick of the fears, I'm sick of the lies they talk. Come on and shine the light, come on and shine on me. Yes, I can see, I don't believe anything they told me. Letting me down, lifting me up, keeping me slow. All to give up, stare at me, part of my life. So I look up, but top of a rock, family's hearts, man, I can stop it all. I'm standing tall. I'm a survivor, stay alive. Do or die, my friend, I'm a fighter. I'm a survivor, won't be tired. Break from the pain, take a place, I'll be mine. I'm a survivor. Pulling me how I get up, hitting me, mocking me, stabbing me, pushing me, turning me, burning me, I never stop. I could have lost my way, I could have made mistakes. I bled a lot, money you thought, but I didn't fade away. Say you break me down, and bring me to my knees. If you do it, can you prove it? But you ain't got hate on me. I'm a survivor. Han overlever han. Det var noen minutter med fighting spirit fra Armenia. Jeg synes du begynte å sitte litt breibeinte der, Vegard Rune Høis. Fikk veldig behov for å vise. Ja, nei, altså, hva skal man si da? Jeg synes jo at det der jeg fikk en sånn Det er godt sagt. Jeg fikk en sånn assosiasjon underveis midt inni her på sånne bøker som du får kjøpt på Coop, sånne veldig billige bøker, der forfatteren har tenkt sånn, kan ikke være så vanskelig å skrive en bok, vel? Jeg fikk liksom samme føling her, at han har tenkt litt sånn når han skrev den låten der. Ja, det er 8 låtskrivere. Ja, det er det, ja. Det må jo Så såpass den er veldig grei. Men han kjører jo på det. Hva synes du om han som artist? Formidler? Det var utrolig kult at han sa det med at de sitter og ser på de andre artistene nå. You are very good, but Nei, men faktisk kanskje ikke Armenia. Neida. Men han synger jo ganske bra da. Ja. Han har bare litt raspete stemme i begynnelsen som jeg ikke tror er helt hans, men kanskje han har lånt fra noen.
Altså sånn stilen. Ja. Ja. Det er ikke en Parg original voice. Nei, jeg vet ikke om han snakker sånn når han våkner, liksom. Og sier sånn Kan du sende meg jusen?! Dette er bare teori og spekulasjon. Det kan godt hende han er sånn. Ta til venstre! For all del! Ja. Helene, var du oppe litt med arma der på et eller annet tidspunkt? Jeg synes han traff jo den høye tonen. Det var jeg litt spent på. Og da ble du glad? Da ble jeg glad. Ja, fordi det trengte han. Ja. På en måte. Glad på hans vegne. Ja. Men stilmessig, er dette en sjanger som kan få litt gassen i dette? Jeg kan ikke si om det er raspen eller om det er gitaren. Liksom. Det kan ikke jeg svare på, men det treffer kanskje ikke helt meg. Jeg synes det er veldig hardt. Ja. Mye sånn maskulin energi. Ja. Og liksom språket også. Det er liksom, I'm a survivor, I'm on fire. Engelsk tenker du på? Ja, jeg var litt usikker faktisk på om man sang engelsk i starten der. Det er godt poeng. Det var jeg litt usikker. Det er godt poeng. Det var vi òg. Ja. Vi satt på sida og brukte litt tid på å komme fram til at det faktisk var engelsk. Ja. Og sjangermessig så er ikke jeg så fremmed for det Parg har å by på. Nei, det kan Men jeg syns han sliter i verset, fordi det blir liksom for lite melodiøst, fordi egentlig så bygger det opp til et refreng som sånn stadionrock-messig kan gjøre noe for meg. Jeg synes det er ganske mektig og stort, og så kommer det når han liksom kryper bortover og så skjønner jeg ikke hva han vil. Og i hvert fall så hadde det vært råere om det hadde vært på armensk. Siden han er liksom Kryping litt på armensk, at han kunne godt vært en survivor på engelsk, men han kunne vært en krypemann på armensk. Men er det noe spor av noe armensk her? Er det liksom noe kulturelle strenger som spilles på? Og du spør meg som kulturekspert? Vi er alle Takk for det det akkurat nå. spørsmålet. Er det alle sammen? Det vil jeg tro. Det har vært Sier det så lite, godt, vet du. det har sier vært det godt. lite i Armenia, men jeg ser for meg at det er sånn kulturen er. Ja. Men rustningen er sikkert noe gammelt armensk, men nå er det for likt Kyle sitt nummer? Nei, altså det er jo litt rustningsinspirert, og sånn, så, men Kyle kjører jo på han leverer jo veldig bra produkt sånn gjennomføringsmessig. Ja. Og det er kanskje ikke fullt Det blir ikke likt selv om man bare har på seg liksom, Nei. Nei, fordi altså performancen også veldig sprikende. Ja. Det gikk liksom fra veldig sånn sterkt til liksom litt sånn det var mye rart. Ja, hva heter det TV-spillet der de danser? Feleklubben. Nei, dataspill der de danser Fortnite. Ja, du tenker på, Ja, sånn Fortnite-dans. Jeg bare har får en noe kort skjorte, så jeg kan ikke liksom vise. Jeg skjønner. Ja, det var forvirrende. Jeg tror ikke Kyle skal ligge våken om natta og tenke Det tror jeg ikke han gjør heller. Akkurat at det er Parg. Parg kommer og stjeler glorien hans, altså. Jeg tror ikke det. Nei. Jeg er mer redd for at Parg skal finne noen av oss. Jeg går rett på. At vi skal heller frykte det. Du kan begynne å gi poeng, Niklas, Ja. til Armenia. du, jeg synes vi er nede på 3 her, det. Ja. Ja, det blir Men ikke noe hvorfor mer. ikke helt i bånn? Nei, men jeg må spare sånn at jeg har litt trøkk i det jeg vet hva vi skal gjennom i dag. Jeg. Liten teaser der, Ingeborg. Nei, altså, jeg gir Parg en 4, jeg. Ja. Helene, 2. Ok. Oi. Nå skal jeg være litt sprek, jeg da gir en 3. Ja, men fortsatt veldig lavt. Primtall. Men vi skal høre hva folkejuryen mener. Thomas, ble du både sjarmert og inspirert av Parg? Survivor, altså det er jo det den ikke gjør. Altså, den overlever jo ikke som oppvarmingsnummer på Namsosmartnan en gang. Der kom eneren, ja. Elisabeth, hva tenker du? Jeg liker det. Jeg liker at det er litt sånn monsterenergi i det, og jeg liker kostymen og nei, jeg syns den er egentlig ganske rå. Og så er det det der med Survivor. Vi trenger litt Survivor i hverdagen. Så da blir det en 8. Fikk til og med poeng for budskapet. Veldig bra, Elisabeth. Magnus, kjente du noen kraft her? Nei, det gir meg ingenting. Jeg syns det bare blir bråkete, så det blir en 4. Ingen pupper. Ingen pupper. Det er ikke noe problem for deg, Jim. Nei, det er ikke noe problem for meg. Og jeg er enig med Niklas her. Altså, han er jo ikke vond å se på. Og det skal han få poeng for det er ikke så mye annet å gi poeng for her. 3. Ja, det var jo det var gøy, men lav start. Det betyr at det ble 28 poeng, altså.
knallhardt til Armenia, akkurat som rustningen. Vi går videre, og nå skal vi til Irland. Og her er det sterke norske krefter i sving, for i år så var det nemlig Emmy fra Vestfold som gikk av med seieren i deres nasjonale finale. Hun har jo tidligere vært med da i MGP Junior og vanlig MGP i 2021, men nå skal hun da helt uten irske aner representere Irland i Eurovision. Og på scenen så har hun også med seg broren sin Erlend på synt. Her er Emmy med Like a Party. You have probably heard about this brave little girl. All we know is that she saved the world. She got sent away, but she wasn't afraid. Though she was alone in the dark big space. Left the cheering crowd, went above the clouds. Rocket going high, then they said goodbye. She still wonders why, but she loves to fly. I hope like I never died, and that she spins around us still, and that she has a party in the air and always will. I hope that she is dancing every night among the stars. I hope Laika is alive, like a party in the sky, like a party in the sky. Altså, hva gir du meg Emmy fra Vestfold? For Irland! Og jeg så, altså, det var slag på lår og bam, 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 bam. Hva kan man ikke elske ved dette bidraget? Kom igjen, sett i gang. Det er norsk. Ja. Det er modulering. Ja. Altså, det følger jo veldig mange av Eurovisions oppskriftsregler. Ja. Jeg kan synge med. Det er tralalala. Altså, det er tydelig engelsk. Det er ikke så avansert dans at man ikke kan redde litt hjemme. Og den passer perfekt når du skal sitte hjemme og se på Eurovision og være litt bedugget som man blir etter hvert ute i sendinga. Ja. Så kommer dette som en vitamininnsprøyte. Jeg elsker det! Jeg har lyst til at dette skal være Norges bidrag neste år. Men hva synes du om tematikken? Altså, Eurovision-låter, det kommer litt inn fra sida, den russiske hunden Laika, som døde i verdensrommet. Er ikke det perfekt som Eurovision-tematikk? Det er jo en fin tanke om at hva hvis den hunden ikke døde. Og jeg synes det kler henne også, for det virker som hun liksom er litt på sin egen vibe. Det gir fin tanke. Ja, altså den modulasjonen er noe av det frekkeste jeg har hørt. Er ikke det deilig? Ja, det er jo så, for en ting er modulasjon liksom opp en tone sånn vanlig, sant? Ja. Men den har kommet på sånn litt sånn køddent tidspunkt, og så i tillegg så går den opp, jeg tror det er 3 halvtoner. Så Ja, da kjenner jeg at det er godt håndarbeid, liksom. Ja, godt håndarbeid. Ja. Godt fingerarbeid. Hånd, finger. Hva sier du? Altså det som alle kanskje sitter og lurer på, er jo om vi har gått glipp av gull ved å ikke si ja til denne låten. Men Har vi sagt nei til den låten? Er det det du sier? Ja, vi har sagt nei. Hvem er det som sier nei til låter? Jobber han i NRK? Eller hun? Eller hen? Nei, nå er det... Hvem er det som sier nei? Martha har sagt at jeg sier nei! Nei, men uansett, denne låten kom ikke med i den norske heatet, og fordi hun har irske aner, så er hun med for Den har Irland. ikke irske aner. Det var ikke Nei. irske aner. Det er derfor. Det er Fordi hun fordi- ikke har irske aner, så er hun med i Det Irland. er fordi hun var på låtskrivercamp med en irsk låtskriver og skrev som de skulle sende inn til MGP, og så kom den ikke med i MGP. Men i og med at han var irsk, så sendte de den til Irland. Og de ligger jo litt grann brakk, så de blåser jo at det er norsk. Eller det gjorde jo Sverige også da, i fjor. Ja. Det er mange som Vi har jo blåser begynt å låne ut mye. Men i motsetning til i fjor, hvor jeg var streng på utlån og fikk masse tyn for det i ettertid, så skal jeg i år ta frem den rauseste sida jeg har og si Irland, vet dere hva? Dere får lov å låne henne. Jeg er ikke noe bitter for det. Jeg gleder meg til å se henne på scenen. Jeg tror det blir kjempegøy. Sloppy seconds.
Men da kan vi gi poeng til Emmy for Irland. Du kan begynne, Ingeborg. Ja, hun skal få 8 poeng med seg fra meg. Ja. Du som ikke pleier å være enig med Ingeborg, hva gir du da? 10. Ja, det er ikke helt enig, men det er litt bedre da. Vegard? Nei, altså, jeg gir det også en 8. Ja. Ja, er du også født i 90? 89. 89, ja, men ikke sant? Det er barndom. Det er jo Det er ikke sant? barndom. Absolutt. Ja, Det ja. var ungdomsdisko. Ja. 10, ja. 10. Ok, god start for Irland. Vi skal høre hva folkejuryen sier. Thomas, akkurat som deg så går jo Emmy for Irland. Du går jo også for Irland, så dette er jo Eurovision og langrenn går opp i en høyere enhet. Men traff det da også musikalsk? Jeg syns det blir litt for generisk, så sorry, Emmy. Du er veldig flott, fin artist, men helt opp, det når det ikke. Elisabeth, da kan vi høre hva du syns. Jeg likte det godt, men jeg er jo litt enig med at jeg tror ikke den kommer til å gå helt til topps, men jeg likte den synthesizer veldig godt. Den di-ni-ni-ni-ni-ni. Ja. Så det blir 7. Ja da, topp det. Og så Magnus. Nei, jeg syns også den er helt ok. For meg tar den jo aldri helt av, men ikke dårlig, så det blir 6. Ja, og så Jim. Hvordan tror du det går for Emmy og Irland? Jeg tror det går som med Laika. Denne dør nok fort. Har du blitt hardere, Jim? Ja, fordi her er det altså tyggummipop på sitt verste. Jeg synes dette her er rett og slett møl. Men hva er det som skjer? Her er det, Vet du hva? her er det 2 poeng Ja. for den stakkars Laika som dør tidlig, Ja. og fordi de er norske. Hvorfor 2 poeng. hater du Norge? Det er også veldig gøy at han som ser sånn ut, syns at det er dumt med tyggegummi. Ok, men oppsummert så ble det 57 poeng. 57 poeng til Emmy og Irland. Og da skal vi videre til Tsjekkia og artisten Adonis. Og her har du faktisk bedt om ordet, Jim. For nå skal vi snu litt på det, for at du skal fortelle oss hvorfor du elsker dette bidraget så høyt. Og så skal vi se om de andre er enige etter å da ha hørt låta, da. Riktig. Vær så god. Her er det altså en artist som har en kjempegod historie. Artisten mistet faren sin tidlig. Han døde ikke, ta det helt med ro. Men han forlot han. Dette er en historie som han forteller. Han er kanskje denne konkurransens beste mannlige vokal. Og så er han grei å se på. Ja, for er det låta, eller er det mannen som du elsker? Vi kan jo se låta først. Vi kan gjøre det. Så får vi se om dere er med på hyllesten til Jim her. Her er Kiss Kiss Goodbye for Tsjekkia. Blow me a kiss goodbye. Don't want my tears to dry. One kiss of love, one kiss of desperation. In a moment two of us collide. There's no other place to hide. Only one surprise when the night arrives. Will you be my ride or die? Kiss, kiss, goodbye. Kiss, kiss, goodbye. Now keep your off apologies. Drunk in apathy over and over again. Blow me a kiss goodbye. See how my tears run dry. One kiss of love won't feel the same tonight. Destination changed manually. Ja, det var Adonis. Spiller for Tsjekkia i år, men er fra Slovakia. Kiss Kiss Goodbye. Jim syns jo dette er det beste han har hørt. Og sett. Og sett. Helt korrekt. Nei, altså jeg synes jo det. Nei, han synger jo veldig bra. Ja. Men jeg har skrevet i notatene mine 'Kiss Kiss Goodbye', en treffende tittel.
For at det er det det blir. Ja, men i alle Og dager. goodbye. Nei, men herregud, er du døv? Nei da, Dette var jo fantastisk! Ja, men når jeg hørte den andre gangen, så ikke kjeft meg ennå. Jeg beklager. Nå syns jeg du er litt voldsom. Nå lener jeg meg bare Ja. tilbake. Jeg bare syns det blir litt kjedelig og repetitivt. Gøy musikkvideo med tidsreise og sånn. Men så bryter han jo det opp med et danseprekk. Ja, der blir ikke jeg solgt, men det er sikkert kjempebra. Ja. Han er 5 ganger slovakisk mester i Jo. streetdance, Helene. Men hvis han hadde vært for eksempel 5 ganger mester i kajakkpadling, så hadde det vært veldig rart hvis han begynte på strand underveis. Så det syns jeg liksom ikke er et argument. Men det er jo en veldig vakker historie. Padling? Å, ja. Og jeg likte det bruddet veldig godt. Gjorde det? Dansebruddet, ja. Ja. Jeg synes kanskje det var sånn jeg begynner å bli litt kjedelig. Nei, se der, gitt! Ja. Der ble det Absolutt. litt. Ja. Det likte jeg utrolig godt. Den, ja. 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 Og det traff meg veldig. Jeg vet ikke hvorfor dette traff meg så godt. Kanskje var det var. Men nøytrale Ingeborg, ikke sant, som ser på dette her med Jeg erfarne har øyne. siden sist utvikla et voldsomt kjærlighetsforhold til Tsjekkia. Det har skjedd fordi jeg oppdaga at min mann, som jeg er veldig glad i, Men han hadde et feilslått Alta Vista-søk i 1995, hvor han søkte pupp, og kom inn på Grand Hotel Pupp i Karlovy Vary utenfor Praha. Og da tenkte jeg må ta han med dit, for å liksom veie opp for smerten over at det var den eneste puppen han klarte å finne da han søkte. Så vi dro altså til Praha og opp til Karlovy Vary på den tsjekkiske landsbygda, og ble helt forelska. I pupp? Tsjekkia. Og i pupp. Altså, det kan anbefales til alle. Se på Magnus bare. Altså, Magnus, det er målet for deg. Der har de små kopper hvor det står pupp. Det er en Grand Café Pupp. Det står pupp på alle serviettene, og de har til og med et eget pupp-kasino. Der må du være 18 for å komme inn. Men, Snart. Ja, snart. Nei, så, siden det så har jeg bare blitt helt fascinert av Tsjekkia, og etter dette bidraget så må jeg si at den fascinasjonen er økende. Jeg liker Adonis av mange årsaker, og jeg gleder meg hjem til å se dette på scenen i Basel, for jeg tror han kommer til å synge fletta av nesten alle. Og så kan vi dra Adresse Pupp neste år. Oi. Vi får se da. Sign me up! Men da tenker jeg vi oppsummerer bidraget fra Tsjekkia. Helene, du kan begynne. Jeg gir 8. Ja, Oi. Vegard. Jeg syns det var litt kjedelig, men han synger jo veldig flott, så jeg gir en 6. Det er helt greit. Litt opp. Ja, litt opp. Ikke helt opp, men opp til 10-eren. Gjengen med kjedelige folk, 12, selvfølgelig. Er det 12? Ok, da skal vi høre hva folkejuryen syns. Thomas? Blir for seigt. Baserer seg på en historie, men glemmer å synge sangen. Og så prøver man i et desperat forsøk på det upbeata partiet der. Og nei, det holder ikke. 3. Mandal! Det var en veldig presis analyse. Elisabeth? Ja, nei, jeg likte det, men jeg har egentlig ikke så mye å si, fordi det var bra låt, og så mener jeg at jeg har sett et klipp der hvor han synger den live, så han har ikke det dansenummeret med live. Så det blir spennende om han har det med eller ikke. Men alt i alt, en 7. Ja. Magnus? Nei, jeg synes også dette er en av de bedre i år. Og jeg setter veldig pris på sånn Chris Isaak-preget den har, så jeg gir 10 poeng. Skal vi kjøre en runde nå og tippe hva Jim gir? Er dette noe for deg da, Jim? Ja, altså det er jo noe her som treffer meg da. Jeg synes, igjen, altså det kommer kanskje ikke så godt gjennom her, men det budskapet, dette er en sånn låt som jeg har grått litt til. Altså når han står på trappa der og sier ha det til pappaen sin, så er det det han mener med kiss, kiss, goodbye. Altså han savner en farsfigur. Ja. Nei, jeg tror jeg bare gjør sånn, Ja, der holder. Da blir det 68 poeng til Tsjekkia, og vi går videre til Danmark, vi, artisten Sisal.
Og nå skal dere få se hvordan det så ut på scenen da hun vant den danske MGP-finalen. Men jeg må informere dere om at rett etter seieren så gikk Cézanne ut og sa alt skal forandres til Basel i mai. Altså klær, scene, lys, alt. Så hun var tydeligvis ikke helt fornøyd med opplegget. Og så har det kommet nye stemmer inn som har sagt at nei, vi må beholde det fordi at fristen har gått ut for forandring og sånn. Så hva som kommer til å skje i Basel vet vi ikke. Men stemmen og låta, den beholder de. Her er Danmark med Hallucination. You show me more than meets the eye. You open all the doors inside my mind, and I see colors I never saw before. 1,000 shades of light come to life, making me question all that I've taught you, all that I've seen through you. My vision is blurry, but I can see clearly. Maybe I'm losing control of my hallucination. Hallucination. Worlds are changing, darkness fading. I follow you to the end, and now I'm changing. It's a new sensation. Er det lenge siden danskene har vært i finale? Tror dere at det ordner seg med Cézanne i år da, Niklas? Nei, det kan det ikke gjøre. Det Hæ? tenker jeg. Er ikke dette dørgende, Kjell, da? Ja, dette er helt katastrofalt. Altså, Danmark, et så vakkert land. Ja. De har guff på isen sin. De får til så mye her i verden. Og så klarer de bare ikke å få et eneste godt Eurovision-bidrag. Det er år på år med skuffelse. Ja da, du har fått på seg badedrakta. Og ja da, det er vindmaskin. Men det stopper der, altså. Ja, men det skal jo forandres. Hun har sagt at hallucination, altså det skal være et sånt hallusinerende Hjelper ikke på låta. scenen. Ja, den er litt kjedelig enig, men det hun skal ha for dette, nå ser vi jo ikke på musikkvideoen, nå ser vi jo på opptaket fra sendingen der. Og de kan jo ha ordnet i etterkant, det er ikke det, men hun synger jo helt dødsfett. Og hun varierer, altså jeg synes jo det, for å være en såpass kjedelig låt, så er det ganske variert. Hvis det er lov å si. Altså, vi har Sissel, og de har Cézanne. Hun er Ja. veldig god vokalist. Hun breker godt på der på slutten, Ja. vil jeg si. Helene? Ja, synger bra. Men jeg føler liksom ikke at det kommer gjennom til meg. Og så venter jeg liksom på den der UFO, ikke sant? Ja. Jeg venter på at det skal reise seg og gå Det er fra Sverige. ikke sant? Ja. Og så litt forstyrrende kanskje antrekk også, sånn estetikken. Ja, og det var hun veldig tydelig på at det skulle forandres da. Hun trakk tilbake gymdrakta. Jeg syns det er feigt. Jeg syns hun burde stå i det. Jeg syns hun var råflott. Man kler seg ikke så tynt når det blåser såpass. Nei, det er Det blir sjukt der, Ja, det er trekk. En ting man har lært, er at du må ha kle på deg når det blåser. Ja, man knepper opp kardigan når det trekker fram. Jeg blir veldig bekymret på vegne av Danmark her. Men hun kunne jo bare, altså det er bare å få en skalljakke eller et eller annet sånt på utsiden da. Hun kunne hjulpet ganske greit. Og så er det lite nedentil, der kanskje hun burde hatt noe, fordi at, ja... Det er jo ikke bra det heller. Nei, sånn urinveisinfeksjonsmessig og sånt, så må man tenke litt på det. Sånn. Ja, men Guys. Sissal er fra Færøyene, så hun tåler trekk nedentil. For å si det mildt. Men når vi bruker vindmaskin i Skal vi danse, så er jo det viktigste er jo å ha flagrende stoffer. Enig. Det er jo kjempegodt poeng da, Helle.
Jeg synes at Sissal Jeg klarer ikke å si Sissal. Jeg er fra Brøttum, og alle der heter liksom Sissel og Susanne og Therese, og da blir det Sissal. Og jeg håper jo for Danmark og Sissal sin del at de tar seg til finalen, for hun har så lyst til å gjøre døtrene sine stolte. Å, herregud, snork. Nei! For døtrene mine, dette. Men Det skal være for Europa, så jeg kan være for døtrene dine. De er jo en del av Europa, de jo. Hva sa du? De er jo en del av Europa. Men det var det. Men er ikke det også litt sjarmerende? Altså, det er jo midt oppi artisteriet så er man en tobarnsmor som skal på jobb og gjøre de ungene stolte. Jo, men du kan synge karaoke her, det holder. Og vi ønsker Danmark lykke til, selvfølgelig, men vi kan gi poeng. Du kan begynne, Niklas. Jeg er på 2, jeg. Oi! Altså, det er en dørgende kjedelig låt. Det er kjempekjedelig. Toer, hva sier du? Jeg synes det er vanskelig, for jeg synes hun sang dritbra, så hun får en 6er mens jeg er på reisen. Ja, det var hyggelig. Ja. Lene? Jeg synes jo hun synger veldig bra. Det synes jeg. Men jeg skjønner ikke dette. 4. Ja, den treffer ikke. Fra meg til Atle Førje Folk 5. Ja. Ja. Så skal vi høre med folkejuren, pluss på poengene derfra. Likte du dette da, Thomas? Det gjorde jeg. Nei, jeg synes også har en litt sånn Hera Bjørk Island-assosiasjoner som jeg var veldig fan av. Så det er 10 poeng. Oi, men det var hyggelig. Elisabeth? Altså, nei. Og det gjør så vondt, og jeg har ikke lyst til å si det, men det her går ikke. Og når jeg så det antrekket, og de skoene sammen med det antrekket, jeg fikk helt fnatt. Og jeg savner den låta de hadde i fjor, Sand, som gjorde det så dårlig, og så kom de med en enda dårligere låt i år, og så bare, nei. Så det blir 2 poeng. Ok, det er variert borte hos folkejuren. 10er og 2er. Magnus, hvor legger du deg? Nei, jeg er enig med det Thomas sier. Jeg synes det er en solid låt med god kvalitet. Og jeg klager ikke på en blond dame, så det blir poeng. Og så Jim. Det er rett og slett ikke godt nok. De prøver, det er sånn fattigmannslår igjen det her. Det holder ikke. Stemmen er det beste, og den fortjener hele 4 poeng. Ja, men da oppsummerer vi, eller legger sammen poengene da, og ender opp med 41 poeng til Danmark. Og nå lurer jeg på om dere er klare for et alternativt band fra Litauen. Ja! Bra! Vi skal til gruppa Katarsis, og her skal vi inn i noen store emosjoner som svik og savn. Dette her er helt tydelig en gjeng med mye emosjonell bagasje, som de nå velger å ta med seg til Basel. Det er jo gøy, må være greit det. Her er Katarsis med Tavo Akis. Šokių į didžiausią liūtį, viską pamatai, jau pradėjo būti tik
fra Litauen. Altså, bandet har jo selv sagt at Litauen tar en stor sjanse når de velger å sende oss til Eurovision. Hva tenker du om Oh yeah! Jeg synes det sier mye om Litauen. Man får jo lyst til å reise dit selvfølgelig når man ser på dette. At de har valgt. De har tenkt at disse sender vi. Jeg satt og jeg googlet litt hva katarsis betyr, for jeg synes det var litt interessant. Og det betyr jo å hente opp på en måte konfliktmateriale fra bunnen, sånn psykoanalytisk da. Ja. Og det skal man være forsiktig med. Og jeg må si at når jeg så den, så satt jeg og snikskutt, sydde et ødelagt laken, bøtet på det. Men jeg måtte bare slutte, fordi at jeg følte liksom sånn, skjedde det noe med meg når jeg var liten? Liksom, jeg fikk den. Det gikk fra å være en helt fin dag, det var sol og flott, til å bli sånn, jeg måtte kjenne etter liksom sånn, er det noe greier som jeg har lagt lokk på her, eller? Men er ikke det bra, da? Det kan hende, men man skal være veldig forsiktig med det. Det virker litt som det er et band som har tenkt sånn, skal vi lage en popversjon av Sovjetunionen? Liksom. Men ellers, veldig bra. Er dette pop? Nei, ja, det er liksom Muse-aktig pop da. Muse-pop. Ja, det er jo Dysterpop. rockedyster, alternativ pop. Ja. Er det musikk som du hører på når du løper i skogen, eller hva du holder på med på fritiden? Det kan jeg tidvis høre på, liksom, men det er noe med, passer det inn, man skjønner jo ingenting. Nei, la oss begynne der. La oss begynne der. Men man tolker jo det, det er ikke noen gladlåt. Nei. Det kan jo hende. Altså, vi får alt vi vet. Nei, men det er jo svik og savn og dine øyne, og om mellommenneskelige relasjoner. Det er observasjonene som vokalisten har gjort, med, på forhold som ikke er kanskje helt sunne, da. Men på denne festkvelden, liksom, jeg synes det blir trist, da. Jeg synes det er modig å sende et slags band bestående av bare Edvard Saksehånd. Som har funnet ut at nå skal jeg synge i stedet for å klippe hekk. Det er et forferdelig bidrag. Det er det verste jeg har sett. Sånn, bortsett fra at jeg synes vokalisten hadde vært veldig kjekk hvis jeg var 10 år yngre. Vi var enige om det at vi har en slags felles type i litt sånn matleie, slitne vokalistaktige gutter som bidrar med svært lite. Ja, litt anemisk stemning. Ja. Det var terningkast 6 for meg var det 20 år siden. Men dette her er jo det som jeg kaller for gnurerock, og det er jo den sjangeren som jeg har mest problemer med, altså. Og jeg synes jo det er litt vondt, fordi dette er jo liksom unge gutter med et band, og hadde jeg vært mora til vokalisten, så hadde jeg vært sånn, å herregud, jeg er så stolt av han, men det er altså så... det er så... det er sånn strikkepinne inn i øret, og... Jeg klarer ikke å la være seg for meg at de der gutta setter seg ned nå og sier, nå skal vi se hva de norske sier om oss. Det vet jeg. Strikkepinne inn i øret! Nei, det er fælt. Nå skal jeg ikke liksom dra konklusjonen, men jeg regner med at dette blir lavt. Når vi nå skal oppsummere dette med poeng. Kan ikke du begynne da, Ingeborg? Uff, for meg. Og jeg synes jo, jeg hater å være kjip. Det er det verste jeg vet. Altså, jeg vet at du forakter den kvaliteten i meg, og ikke klare det. Men jeg synes det er så grusomt, for jeg vet jo at de vil til Basel med alt de har, og bare sånn, yes! Og vi må huske, de skal til Basel, så de har kommet seg til Eurovision, som er en bragd. De har lyst til å vinne. De har lyst til å stå på den scenen. Men det skal ikke, Ingeborg. Nei, de skal ikke det. Men de har lyst til å gjøre hjemlandet sitt stolte, og vi er så kjipe med det. Og nei, ikke noe. Dette kommer til å skje. Jeg får gi de 2 poeng, da. Er det her du har spart eneren din? Det stemmer. Det blir en ener. Ja. Og den går direkte til dette bidraget. Gratulerer med kveldens absolutt verste bidrag. Uff a meg. Ja. Du er faren til den ene. Den er grei. Ungfar. Men Helene, altså ener, vi skal litt opp, eller? Jeg liker ikke å bli budt på, så jeg gir 2. Okay. Jeg gir 1. Ja, ok. Så det var jo hardt da, men nå blir det spennende da, for å se Thomas lader kanonene der borte. Liker du det, eller liker du det ikke? Vi er helt i villrede. Nei da. Nei. Får jo ikke lyst til å stå opp om morgenen. God poeng. Dobbelt så mye da. Elisabeth?
Vi skal litt opp, altså. Fordi jeg syns det er noe stilig ved det. Og det er liksom sånn luggen og den bakgrunnen og litt sånne ting. Og så er det da mine naboer i sør. Ja. Men låta er litt som så det blir 6. Oi. Wow. Magnus, Ja, vi skal jo litt ned igjen. Jeg syns det er dritkjedelig. Gi meg ingenting, og det blir 3 poeng. ok. Jim, Vi skal lenger ned. Det er grått trist. Man blir depressiv av det. Man skal ikke bli depressiv av Eurovision Song Contest. neida, nå er det vår og Ja, alt det. 1 poeng. Ok. 18 poeng da. Til Katarsis. Og lykke til. Da. Jeg er bare programleder. jeg. Hyggelig. Det går hyggelig med alle. Da var det Estland sin tur, som i år endelig er oppe og nikker på oddsen, takket være Tommy Cash og låta Espresso Macchiato. Et bidrag som absolutt skiller seg ut, for her er det fridans med løse ledd, smal bart, og det han selv mener er en hyllest til Italia, men som selvfølgelig italienerne ikke nødvendigvis er enig i. Da. Her er Tommy Cash for Estland. Mi amore, espresso macchiato, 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 por favore, espresso macchiato, corneo. Mi amore, espresso macchiato, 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 por favore, espresso macchiato. Espresso macchiato. Ciao bella, I'm Tommaso, addicted to tobacco. Me like me coffee, very importante. No time to talk, scusi. My days are very busy, and I just own this little ristorante. Life may give you lemons when dancing with the demons. No stresso, no need to be depresso. Me like to fly privati with 24 carati. Also mi casa very grandioso. Mi mani numeroso. I work around the clock. That's why I'm sweating like a mafioso. Life is like spaghetti. It's hard until you make it. No stresso. It's gonna be espresso. Mi amore, espresso macchiato, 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 por favore. Ja, det var kaffe med en skvett melk fra Estland i år. Du så nesten trollbundet ut, Lene. Ja, altså det er fantastisk. Hvis ikke den her vinner, så skjønner jeg ingenting. For dette er din soleklare favoritt. Ja. Og du var med på dansen, og du så på han som altså, sånn åpenbare. Men man er liksom Der er trollbind, på Ja. en måte. Så mye, altså videoen er kjempegøy, masse kreativ. Du er litt misunnelig på den dressen. Jeg er Ja, ganske sikker på. jeg bare trodde du snakket om meg. Men så gøy. Veldig gøy. Fest. Jeg liker teksten. Han har masse selvtillit. Veldig gøye moves. Ja. Skal vi danse løft inni der? Jeg elsker alt. Ja. Og jeg liker god stemning hos deg, Vegard. Ja. Det der synes jeg er helt kanon. Det skal sies at jeg så performancen hans. Nå så vi musikkvideoen. Og Ja. han er vel ikke en stødig vokalist. Jeg vet ikke det første som Nei, og det er litt leit. Ja, men samtidig så er det litt sånn det er jo en køddesang, og det liker jeg. Jeg synes at den første tekstlinjen i andre verset der, som er Me like to fly privati with 24 karati. det er noe av det beste som er levert noen gang i Eurovision. Jeg hørte at du... Og når du har et så langt slips, så skal det godt gjøres å få under 10 for meg. Altså. Men vi får se. Det er jo det lengste slipset du har sett i Eurovision. Det er ikke en humorkonkurranse. Nei, men det er mye annet det ikke er også. Det er jo ikke en utseendekonkurranse eller dansekonkurranse heller. Vi har blitt litt sure i hjørnet, vi åpenbart. Ja. Jeg skjønner ikke, altså, så vi må passe oss. Er det motstanderne til Du liker ikke dette? Jeg synes det er ok. Jeg hater det ikke, men jeg synes også det er litt sånn Det er sikkert gjensidig. Men han treffer jo. Eller meg, da, i hvert fall. ja. Men jeg synes det er ikke tenderer vi ikke til at flere og flere land, til og med Sverige, har liksom gått over i humorlandskapet nå. Ja. Det aller beste Eurovision-landet vi har hatt de siste 15 årene, liksom. Og så skal de begynne å surre med humor. Og skal
Europa. Så de begynner med humor. De har ikke smilt siden 50-tallet! Det har vært et smil i Europa de siste 100 åra, og så kan de begynne med humor i Eurovision! Når den surpeisen der er ferdig, så vil jeg si det at det er en melodikonkurranse, og så er det masse andre ting som man tar inn. Man sier liksom at han sang bra, han danset kult, det var kult show, det var bra kostyme og dårlig kostyme og sånn. Men det er jo først og fremst en melodikonkurranse, og den melodien der sitter. Den espresso macchiato-greien kommer til å sitte hos folk, tror jeg. Ja, det er rett på. Hva tenker du, Ingeborg? Jeg er faktisk litt enig med deg, altså, Niklas. Og hvordan har vi kommet hit? Men at for meg går det en grense mellom det som er liksom riktig Eurovision tulletaus for meg, og når det går litt for langt. Og for meg så går den her, liksom, den krysser den streken, fordi teksten er liksom bare sur. Melodien er liksom gøyal, men jeg synes det blir litt for tullete for min smak. Og så vet jeg folk elsker denne låta. Den er langt oppe på oddsen, kommer sikkert til å gjøre det ganske bra. Men jeg synes bare at han egentlig tuller bort en fin mulighet, da. Du kan begynne å gi poeng, Niklas. Nei, jeg synes det er helt midt på treet gøy. Jeg skal være litt raus for en gangs skyld. Jeg gir 8. 8? Det er jo veldig bra. Det er veldig bra. Ja, men jeg er raus, jeg. Ja, Ser dere ikke det? Jeg prøver en ny versjon av meg selv. Rause Niklas. Jeg liker han veldig Skal godt. du litt ned, eller? Ja, litt ned, men vi skal på 6, ja. Ja, for det er ikke ræva. Det er bare litt for tullete. Vegard, her er det... Jeg gir den 12, jeg. Og det gjør jeg. Og da skal vi høre om Thomas, er du en espresso macchiato-mann? Ja. Det er fasit. Klart det blir 12. Elisabeth? Ja, hvor skal vi starte da? Først og fremst så må jeg si at artisten er helt rå. Dere må ta dere en tur på Instagram da, så se hva han legger ut der. Det er utrolig mye gøyalt. Og så kommer han fra samme sted som bestefar, så det er også veldig koselig. Når det kommer til låta, jeg tror ikke den vinner på grunn av vokalen, men det blir en 10. Ja, supert. Hva sier du, Magnus? Ja, jeg er veldig forsynt av tullelåter. Jeg får lyst til å minne Estland på at Eurovision er lagd for å forene Europa, og så er det her man presterer å sende. Jeg synes det er helt krise, faktisk. Og det blir 1 poeng. Men Magnus, du begynte å snakke om foreninger. Der kom den. Her er du veldig spredt da. 12, 10 og 1. Jim? Jeg er litt målløs av den eneren der. Det var voldsomt. Jeg synes også vokalen live er for dårlig, så den kommer ikke til å vinne. Og så er det noe politisk satire her som vi ikke har vært innom. Jeg tror det er litt sånn Trump-stikk her også, for de som vil liksom gå mer i dybden på hvem han er og hva han vil gjøre. Han har jo egentlig hintet litt til at det kommer noe litt slemt politisk på scenen når han kommer seg til Basel. Og det er jo lov i EBU, eller? Det er jo de veldig glad i. Så vi får se hva som skjer der, for det kan jo plutselig være kanskje vi får en diskvalifikasjon igjen hvis de planlegger noe for mye. Men av meg, 8 poeng. 8 poeng. Det betyr 69 poeng til Estland, og vi skal videre til Hellas, siste land ut i kveld, som i år har gått for en klassiker i Eurovision-sammenheng. Etnisk særpreg. Ja, men hvor mange er det som blir glad i etnisk særpreg? Ja. Det er det jeg tenkte meg. Men det er altså en dramatisk historie bak her. Sangen er en dialog mellom en mor og hennes savnede barn, og handler om det å være på flukt, om å miste sine røtter. Og Claudia, som hun heter, hun har ett mål, sier hun selv, bortsett fra å vinne da, selvsagt. Og det er at dere skal føle noe når dere hører låta. Det er en god oppgave til panelet. Her er Hellas. Μαύρα κι αν σου φορούνε το ξέδωρο το σώμα μου φλόγες δεν τον νικούνε τα χελιδόνια της φωτιάς θάλασσες κι απέρνουνε του ρίζο μου τα χώματα ποτέ δεν λησμονούνε.
Hellas, eller hun med brillene, som mange kommer til å si, da, som ikke husker navnet. For det er jo ikke mye briller i Eurovision Song Contest. Med styrke. Nei. Masse uten styrke. Er det veldig få? Det var han med brillene som påpekte det. Ja. Ja, det er endelig en som identifiserer meg. Deilig å se. Veldig deilig. Det er veldig synd at det er der all mora stopper også. Det er jo fytte rakkeren. Dette var Lagerbinuttet, gitt. Er ikke det? Men er det, du får ikke noe Jeg får veldig lyst til å gå og lage meg. føler ikke noe? Jeg ser for meg kvelden. Eurovision går, dette kommer på scenen. Jeg forlater rommet. Du rekker akkurat å lage en holiday dip på dette bidraget. Ja, det kommer jeg til å gjøre når dette kommer på. Nei, men se for deg du er i salen her, da, og så bare Han er ikke det. dra Jeg på, er liksom. ikke det. I trommene bak der, og det er jo ganske Jo, men jeg skjønner ikke hva hun synger. Nå er det som er problemet. Låta er inspirert av moren som kom fra Sovjetunionen og flykta til Hellas. Jeg skjønner ikke hva hun synger. Men en ting hun skal ha, du hører hvilket land det kommer fra. Ja. Da. Og så vil jeg tro at siden det var såpass mye pels og flammer, så får hun masse stemmer fra Finland. For de elsker jo alltid det. Ja, flam og pels. Fantastisk. Men Hellas er jo så gøy land, liksom. De har Gyros, Mythos, Stavos. De har jo Alcohol is Free. De hadde en låt som heter Alcohol is Free. Ja. Så hvorfor kjører de så veldig dørgende kjedelige bidrag? Jeg skjønner at det er flott, og hun synger jo helt nydelig, selvfølgelig. Ja. Men denne? Nei. Det blir nei. Vi må jo oppsummere, da. For siste gang i kveld ta sats og gi noen greske poeng. Jeg skal legge meg midt på denne gangen. 6 skal hun få. Ja, det var ikke så verst. Lene, hva gir du til Har du is? Nei. Nei, vi hoppa av med vilje, fordi at det blir litt mye. Søtnos. Vi skal ta en ekstra runde med deg. Nei, jeg er faktisk enig med deg. Ja, jeg gir 6. Jeg fikk 6 der også. Ingeborg? Jeg gir 6 poeng. Vi har avtalt 666. Jeg gir henne 6, jeg òg. Ja. Det var det jeg hadde tenkt å gi. Men da er det ganske enstemmig herfra. Ikke bare ganske. Ikke på pirke, men Du kunne slengt på egentlig først. Liksom. Men vent nå litt, for det er jo flere som skal gi poeng. Ja. Og Thomas, er det en 6er som driver og knuger på lårkammen der, eller hva er det du gir til Hellas? Det her er jo følelser. Det er ikke noe tvil om. Altså, ja, i hvert fall jeg føler at det blir truffet. Det er autentisk, det er eget språk, og så liker jeg at hun på en måte gjør seg så ordinær som overhodet mulig, men jeg føler nesten hun er blant dem som har den største tilstedeværelsen. Så det her tror jeg kan være en dark horse i hele sirkuset. Det blir 12. Gøy! Det er akkurat derfor jeg elsker Adresse, for det er disse øyeblikkene her. Det er høyt og lavt og uenighet. Elisabeth, hvor ligger du deg? Ganske langt unna. Nei, altså det første jeg la merke til, det var også brillene. Men der stoppa det, liksom. Så da blir det 3 poeng fra meg. Og så Magnus, er det noe du setter på hjemme i Skien? Nei, men det er jo veldig deilig å få det etter Estland. Så nei, det er vakkert, og hun er pen, og det blir 10. Ja, det blir 10. Bra. Og så for siste gang i kveld, Jim, poeng til Hellas, takk. Ja, jeg synes også hun er pen, så det er ikke noe med det å gjøre. Så låta er så der. Jeg synes også hun har et budskap som er fint. Selv om jeg ikke forstår det, så kan jeg likevel forstå følelsene bak det, så det vekker noe i meg. Men jeg er mer sånn Team Panelet her. 6 poeng. Ja, men det var jo litt variert, da. Var det jo. Og da ender Hellas opp med 55 poeng totalt. Skal få med seg en liten applaus på veien. Det gjør at det føles som 60 i hvert fall. Det var siste bidrag i kveld, og da skal vi ta en liten titt på rangeringen av de låtene vi har vært gjennom den siste timen. Så ser vi da at nederst så har vi de grå guttene fra Litauen, ikke overraskende, og så har vi Irland på 3. plass, Tsjekkia på 2., og helt til toppen så har vi Espresso Macchiato for Estland! Espresso macchiato. Me like to fly privati with 24 carati. Also mi casa very grandioso. Mi mani numeroso. Det var deilig med humorlåt! Gratulerer til Estland! Jeg liker det. Om en uke, nå må jeg slutte, for jeg må si ha det. Om en uke så blir det en ny runde med likt opplegg. Vi skal sitte
får musikkvideoer også neste fredag, så få med deg det. Tusen takk til et knallsterkt panel, nydelig folkejury og publikum. Tusen takk for at dere kom også. Og takk for at du så på. Se på oss neste uke også. God kveld videre. Vi ses! Espresso macchiato. Espresso macchiato.